novella random app da, som var, nei, det rakk ikke vi, greit. Ble kastet ut av serveren der. Det ble jeg. Gikk dere inn? Vi er inne. Ja, nice. Jeg har joined party kanskje da, i så fall. Skjønner du? Hva er det, for nå har jeg ikke? Jo, det har jeg. Jeg inne, skulle du si. Det bare å joine party med oss og flere stoffer. Ja, det. Nei, ok. Bra, bra, bra. Takk for ingen minst, vi skal begynne. Nei! Ok. Ok, ok. Vi har stoppet. Oh,
Nei, fordi nå skal vi gjøre noe annet igjen. Bare fasten your seatbelts, for å si det sånn.